så det er. Vi ønsker velkommen til Rorbua og dets gleder. Og vi følte ham med en innsendt. Det var en gang... Skoglysen i papiret. Det var en gang en jeger og en svenske som var på jakt. Og så datt jegeren og skjøt svensken gjennom høyet. Så ringte jegeren og sa til, og spurte på sykehuset, hvordan går det med svensken? Så sa de på sykehuset, det gjør ikke noe, det er bare skottene rett gjennom høyet. Og det er akkurat så det er så arbeidet her. Unnskyld, Mosa, at jeg er så frekk og avbryter, men hva holder du på med? Står nå, jeg står jo her. Det skal være et program, skjønner du? Ja, men jeg står nå bare her og rydder og... Du har rotet i papirene. ...og tøver litt her. Egentlig så var det akkurat som, det kunne, som programmet egentlig skulle ha vært. Jaha. At det skulle ha vært ordentlig snakket til folket. Jaha. Du som sier fiskere og fangstfolk. Nei, det kan ikke du. Men jeg skal gå snart. Ja. Jeg har bare stått og gløttet litt i papirene. Det er nå forresten bare rask og skit du har liggende seg. Det er nå ikke noe særlig. Ja, er du på tur? Ja, jeg er på tur å gå. Du må tro at jeg kunne aldri tenkt meg den der jobben. Nei. Aldri den der svinjobben der.